sterke fremlofer og kan gjøre dette. Og så er vi jo veldig glad for at alle dere har tatt turen hit i dag. We are very happy that all of you have come here today. And for that, we will say a high five! We also have another sea lion here at the aquarium, and she is out training with Maria. This is Amy, she is 7 years old and a bit of a rascal. Og Amy, hun driver og trener på å gå inn i et bur. Dette her, det er noe vi kaller for en squeeze cage. Og når vi får besøk av veterinæret, så er det her alle undersøkelsene foregår. Så da er det viktig å lære Amy at dette buret her, det er helt trygt og fint. Og Amy, hun skal jo få hilse litt mer på litt senere. So what you can see Amy is doing is that she's training on walking around in this cage. This is a squeeze cage and it's very important when we're checking the animals. She's doing a very good job in not being afraid of this cage. But we're also gonna say hello to Amy a little bit later. For sjøløvene vi har her på akvariet, de er ikke bare vanlige sjøløver, de er også noen ekte danseløver. Our sea lions, they love to dance, and can get in a break dance. Og Kim, hun er også veldig glad i bergensværet, og det er jo veldig mye regn. Så når det er sånn som nå, ikke så veldig mye regn, vel, da får hun det til å regne. Kim, she loves the Bergen weather, and it's wet. Gi en stor applaus til Kim. Gi en applaus til Kim. Måten vi trener dyrene våre på her på akvariet, det er det at vi belønner ønsket atferd, ignorerer uønsket atferd, og så straffer vi selvfølgelig dyrene våre alltid. Hvis det er sånn at de ikke har lyst til å trene en dag, så går det helt fint. De får likevel all den maten de skal ha den dagen. The way that we train our animals here at the aquarium is that we reward wanted behavior, we ignore unwanted behavior, and of course, we never punish our animals. If it's so that they don't want to train one day, that is completely fine. They still get all the food they're supposed to that day. Og for å oppnå suksess med dyrene, så er det viktig å bygge et sterkt forhold, basert på gjensidig tillit og respekt. Dette her, det er et samarbeid. Gains acceptance for the animals, it's important to build a strong relationship based on trust and respect. Og dette med å trene dyr som lever under menneskelig omsorg, det er også veldig viktig for dyrevelferden. Det gir oss muligheten til å sjekke dem og behandle om nødvendig. Det gir dem mental og fysisk stimuli. I tillegg da studiet viser at dyr som blir trent lever lenger enn dyr som ikke. Now these training animals that live under human care, it's also very important for the animal welfare. It gives us the possibility to check them and treat if necessary. It gives them mental and physical stimuli, as well as studies show that animals that are trained live longer than animals that are not trained. Det er faktisk ikke noe vi har lært sjøløvene. Dette er en naturlig atferd vi bruker for å hilse på hverandre og gjenkjenne hverandre. Now this kissing behavior is not something we've taught the sea lions. It's a natural behavior that they use to greet each other and to recognize each other. Men da skal vi få Amy inn i arenaen her. Now it's time to welcome Amy into the arena. Give her a round of applause. Og Amy, hun er
av miljøvern. Havene våre er fylt med plastikk og søppel som skader livet der ute. Så da det kjempeviktig. Hun var en ramp, det nevnte jeg tidligere, og det kan dere se her. I did mention that Amy is a bit of a rascal. She likes it too. What she wants to do. Det har vært så viktig at vi ikke gjør som Marie og kaster søpla på havet. Gjør heller som Amy, plukk det opp og resirkuler. Amy is very passionate about recycling. Our ocean stuff starts with plastic and garbage that kills the life out there. So it's very important that we never throw the garbage at sea, like Marielle is doing now. Do like Amy, pick it up and recycle. Now this presentation is over and we hope that you have enjoyed it.